man kan bli det vi på et godt trøndersk kaller flirfull. Man kan bli det, og da ikke så lett å huske teksten og kanskje, ja, så videre i den dur da. Du og Svein Nordin, da skjønner du kanskje hva jeg sikter til. Du har framstått som fjærkre på scenen en gang. Ja, og jeg må jo si at hverken Svein eller jeg var så kjempebegeistret for den ordet da. Ikke det? Nei, vi var ikke det, så... Men i alle fall hver eneste kveld vi gikk inn på scenen, så hadde Svein funnet på et eller annet nytt. Overraskende. Ja, et eller annet som jeg ikke visste om, uansett hva det var. Så hver kveld. Og det var noe vi gjorde for å liksom da holde liksom... stemningen veldig oppe, så jeg, noen ganger så tok hun meg jo så på surprise, vet du. Ja. Hver kveld han fant på noe, et eller annet hver kveld. Skal vi se hva han finner på i kveld, da, ja. Svein Nordin. Pipp, pipp og kra-kra på dere mennesker. Det sitter jo en del lystige gjøker og trivelige hønner her, ser jeg. Det er pussy at mennesker kaller seg det. Jeg for min del er drittlei å være ful. Vi to, vi har jobbet i årevis som sånne mediafugler i TV. I naturprogrammene. Vi har spilt alle slags fugler. Egentlig så er vi kråker. Kra! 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 Husker du første jobben vår, da? Jeg måtte være røy på tiurleik. Og jeg måtte være huggeren tiur. Bre ut stjerten og... Det er jo faen ikke så lett å få tenning med kråka der. Vi har vært med på mye fugledritt. Det verste var da vi var hos Ingrid Espelid. Da måtte vi være benløse fugler. Vi så ikke ut etterpå. Det er nesten like ille som å flakse en tur i Frognerparken. Ikke før har hun landa, så kommer en skokk med gamle damer og truer i deg gammelt brød. Men hvordan går det med onkeren din da? Han er hanan fra Hønefoss. Var ikke hana han? Ja. Han var gås. Var han gås? Yes. Men han er død, han nå. Hva døde han da? Han døde av bronk kvirvitt. Han endte sine siste dager borte i Sverige. Som hva da? Som smørgås. Jeg får gåsut, bare jeg tenker. Så har du en slekting som er jævla kjent, vet du? Ja. Bendik. Bendik? Bendik Rugås. Ha, ha, ha.
den var ny for deg i kveld. Nå har jeg høne å plukke. Jeg er full av faen i dag, jeg. Jeg hadde jo liksom tenkt å snakke om en slekting. Ja, det var det, ja. Ja, du, når vi står her og småkvidrer og prater om slekt og sånn, var det ikke noe gærent med hun tante her i år, da? Ja, det var ikke noe gærent med. Hun måtte bare jobbe som lokkedue. Blant byens løsfugler nede på bankplassen. Tante Svanhild? Anna. Hvorfor måtte han det, ja? Det var vel for å få endene til å møtes, det. Du måtte pers til slutt. Ja, jeg tenkte, han skal ikke få meg til å le, han skal ikke få meg til å le, men det ikke mulig å være sammen med en mann som Sven Nordin ikke å le, vet du. Det ikke... Du holdt deg lenge, synes jeg, du var veldig ja, sånn. Ja, du husker, skulle være liten sånn. Ja. Men det, skulle jeg, ja. Komme her, liksom. Nei, men det så moro, vet du. Det så gøy. Ja, du fikk mer ut av din sketsjen enn forfatteren egentlig har turt å drømme om. Jeg tror forfatteren skal være glad for ikke han var der hver kveld og så på vi holdt på med. Jeg tror ikke han kjente i nummer etter hvert. Høres ut som publikum koset seg. Ja, da, vi koset oss. Ja, det gjorde vi det. Ja, vi gjorde det. Ja.